Individualterapien, den er ganske spesiell, en ganske spesiell situasjon. Bare oss to ja. som sitter her, og det er liksom ikke noe ytre forstyrrende. Liksom, vi kan snakke sammen om ganske dype ting. Ja. Og så har du den virkelige verden, som kan være kjip, dramatisk, grusom, men også flott. Og så har du grupper på en måte litt imellom, som ligner litt mer på den virkelige verden. Ligner litt mer på, samtidig som det terapi. Så tanken vår jo det at, at hvis du får det til, i, altså at gruppeterapien blir litt mer sånn trening på ting, ja, som ligner på den virkelige verden, mm, enn det vi holder på med her. Det, så hvis vi nå går tilbake da, til gruppa på torsdag, så sånn at, hva var det som hendte for deg der? Nei, det ble liksom til hun ene, ikke sant? Hun...